I dag har 300 flyktninger, asylsøkere og frivillige fra Røde Kors vært med opp. Og i morgen så blir det 1000 til. Og det har vært en kjempegod opplevelse. Vi nordmenn viser oss også fra vår beste side på fjellet. Og det flere unge flyktninger og asylsøkere som har sagt til meg at dette den fineste dagen i livet deres. Og det finnes ikke noe bedre integreringstiltak enn dette. Stopp litt! Okay, okay. Så nå kan det da. Ja. Nå går det bra. Hora. Hora. Ja. Här är många folk och så. Det är väldigt hyggligt att vara med dig. Ja. Hora. Hora. Ja. Men det är väckligt. Ja. Men det är väckligt. Ja. Ja.